Har du noen gang følt at livet ditt etter 50 er definert av en konstant kamp for å holde blodsukker i sjakk? Kanskje du har sett deg i speilet og lurt på hvor energien din ble av, eller hvordan de daglige utfordringene med diabetes har begynt å begrense ikke bare din fysiske frihet, men også din tro på fremtiden? Det er en følelse mange av oss deler, en stille frustrasjon som kan gnage på livsgleden og påvirke alt fra humør til evnen til å nyte de enkle gledene i hverdagen. Vi vet at diabetes etter 50 ikke bare handler om tall på et apparat, det handler om livskvalitet, om å føle seg vital og til stede i egne liv, og om å kunne ta vare på de vi er glade i, og ikke minst, om å bygge den fremtiden vi drømmer om. Dette er en tid i livet hvor vi fortjener å leve fullt ut, ikke bare administrere en tilstand. Derfor er jeg så begeistret for å dele denne reisen med deg i dag. Vi skal utforske en vei som mange har funnet å være ikke bare effektiv, men også dypt givende, en vei som hviler på naturens egen visdom og evne til å støtte kroppen vår på en unik måte. Tenk deg for en stund følelsen av fornyet energi, en klarhet i tankene som lar deg ta informerte beslutninger, og en grunnleggende følelse av velvære som stråler ut i alle deler av livet ditt. Hva om nøkkelen til å låse opp denne vitaliteten og den mentale roen ikke bare ligger i medisinske behandlinger, men også i de enkle, men kraftfulle gavene naturen tilbyr? Dette er mer enn bare en diskusjon om blodsukker. Det er en invitasjon til å gjenoppdage kroppens iboende styrke og potensial. Vi vil dykke ned i hvordan du, med enkle, men effektive strategier, kan ta en mer aktiv og naturlig rolle i din egen helse. Denne samtalen er spesielt skreddersydd for deg som er over 50, for du forstår at årene gir visdom, men også kan bringe med seg nye helsemessige utfordringer som krever en ny tilnærming. Kanskje har du prøvd mye, og kanskje føler du deg litt rådvill, men jeg lover deg at det finnes et dypere lag av forståelse og praksis som kan åpne opp for en helt ny tilstand av velvære. Vi snakker ikke om mirakelkurer, men om en bevisst og naturlig integrasjon av metoder som har vist seg å ha en bemerkelsesverdig effekt. Disse metodene kan ikke bare bidra til å stabilisere blodsukkernivåene, men også til å forbedre din generelle helse, øke din fysiske utholdenhet, og skape et solid fundament for en fremtid der helse ikke er en hindring, men en drivkraft. Tenk deg mulighetene som åpner seg når du føler deg på topp. Det er ikke bare snakk om å leve lenger, men om å leve bedre, med mer mening og overskudd. Denne forbedrede helsen kan frigjøre deg til å forfølge nye lidenskaper, engasjere deg i prosjekter du tidligere anså som uoppnåelige, og til og med styrke din økonomiske stabilitet ved å gi deg energien og klarheten som trengs for å gripe nye muligheter. Din helse er din mest verdifulle ressurs, og når den blomstrer også potensialet for et rikere og mer meningsfylt liv. Så, la oss starte denne oppdagelsesreisen sammen, en reise som lover å gi deg innsikt, verktøy, og et fornyet håp for en sunnere, mer energisk og mer velstående fremtid, helt drevet av naturens egne vidundere. Vi skal utforske hvordan du kan ta kontroll, ikke bare over diabetesen din, men over din generelle livskvalitet, og låse opp et potensial du kanskje ikke visste du hadde. Det er helt naturlig å føle en viss grad av bekymring når blodsukkernivået begynner å bli en konstant bekymring i livet etter fylte 50. Denne aldersgruppen står ofte overfor unike utfordringer. Kroppen endrer seg, energinivået kan dale, og noen ganger føles det som om de vanlige rådene ikke lenger gir den effekten de en gang gjorde. Kanskje har du blitt fortalt at medisinering er den eneste veien, eller at en streng, begrenset diett er din eneste mulighet. Men hva om det finnes en annen vei? En vei som er basert på en dypere forståelse av kroppens egne, fantastiske evner til selvregulering og helbredelse? Vi er her for å utforske den transformative kraften i naturlige helsetilnærminger, ikke som en erstatning for medisinsk rådgivning, men som et kraftfullt supplement og et valg for de som ønsker å ta en mer aktiv, proaktiv rolle i sitt eget velvære. Spørsmålet vi ønsker å besvare i dag er, hvordan kan vi, spesielt etter fylte 50, omfavne naturens egne midler for å gjenvinne vår vitalitet og oppnå en stabilisering av blodsukkeret, på en måte som gir oss mer energi, klarhet og overskudd til å leve livene våre fullt ut? Dette handler om mer enn bare å unngå komplikasjoner, det handler om å blomstre. Det handler om å oppdage at ved å jobbe i harmoni med naturen, kan vi låse opp et potensial for helse og velvære som igjen åpner dører til nye muligheter, enten det er i form av mer energi til å nyte fritiden, kapasitet til å engasjere seg i nye prosjekter, eller til å skape nye inntektsstrømmer. Tenk på det, en kropp som fungerer optimalt er en kropp som kan støtte dine drømmer og ambisjoner. En sterk og stabil helse er selve fundamentet for personlig og økonomisk vekst. Gjennom denne utforskningen vil vi gi deg praktiske verktøy og innsikter som du kan begynne å implementere umiddelbart. Vi vil se på hvordan enkle endringer i kostholdet, skreddersydde bevegelsesformer og kraftfulle, naturlige kosttilskudd kan gjøre en merkbar forskjell.
Du vil oppdage hvilke naturlige ingredienser som har blitt brukt gjennom århundrer for sine helsefremmende egenskaper, og hvordan moderne forskning begynner å bekrefte deres virkning. Vi vil også se på de holistiske aspektene av helse, søvn, stressmestring, og viktigheten av et sunt fordøyelsessystem som alle spiller en avgjørende rolle i vår kamp for velvære. Dette er en invitasjon til å se på diabetes som en mulighet til å omfavne en sunnere livsstil, en livsstil som ikke bare hjelper deg med å administrere en tilstand, men som hjelper deg å blomstre og oppnå et nivå av vitalitet du kanskje trodde var tapt. Og når denne vitaliteten er gjenopprettet, ser du plutselig nye muligheter for vekst og velstand som du kanskje ikke har sett før. Din forbedrede helse kan være nøkkelen til å frigjøre ditt fulle potensial, både personlig og profesjonelt. Fase 1. Omfavne naturlige veier for diabetes etter 50. Det er ingen hemmelighet at årene etter 50 ofte bringer med seg nye helsemessige realiteter, og for mange er diabetes en av de mest fremtredende. Denne tilstanden kan føles overveldende, spesielt når man navigerer i et helsesystem som ofte fokuserer på symptombehandling snarere enn roten til problemet. Har du noen gang følt deg fanget i en syklus av medisiner, bekymringer og begrensninger, og undrer deg på om det finnes en mer harmonisk og naturlig måte å leve med, eller til og med forbedre, din diabetes på? Hva om de viktigste verktøyene for å gjenvinne din vitalitet og oppnå stabilitet ikke ligger i apotekhyllene, men i naturens egne, eldgamle visdomskilder? For oss som har passert 50, handler det ikke bare om å håndtere diabetes, men om å gjenfinne en følelse av frihet, energi og optimisme som gjør at vi kan nyte disse verdifulle årene til fulle. Vi ønsker å føle oss sterke nok til å følge våre lidenskaper, tilbringe kvalitetstid med våre kjære, og fortsette å utforske nye eventyr, enten det er en ny hobby, en reise, eller til og med å starte et lite prosjekt som gir mening og kanskje en ekstra inntekt. Denne fornyede energien og den mentale klarheten som følger med god helse, er uvurderlig. Den åpner opp for muligheter vi kanskje hadde gitt opp, og lar oss ta informerte valg som ikke bare gagner vår helse, men også vår økonomiske fremtid. Når kroppen din er i balanse, er sinnet ditt friere til å tenke kreativt, se potensialer og handle resolutt. Dette er en tid hvor du kan høste fruktene av tidligere erfaringer, og en stabil helse er nøkkelen til å gjøre dette med overskudd og glede. Det er essensielt å anerkjenne at kroppen din har en utrolig kapasitet til å lege og balansere seg selv når den får riktig støtte. Naturlige tilnærminger til diabetesbehandling fokuserer nettopp på dette, og gir kroppen de næringsstoffene, den bevegelsen og den roen den trenger for å fungere optimalt. Dette innebærer en dypere forståelse av hvordan maten vi spiser påvirker blodsukkernivået, hvordan spesifikke typer fysisk aktivitet kan forbedre insulinfølsomheten, og hvordan stresshåndtering er like viktig som noen annen medisinsk intervensjon. Tenk deg en fremtid hvor du føler deg mer levende, mer til stede og mindre hemmet av diagnosen din. Hva ville det bety for din livskvalitet, for din evne til å bidra, og for din generelle følelse av velvære og trygghet? Ved å omfavne disse naturlige veiene, investerer du ikke bare i din egen helse, du investerer i din egen fremtid, en fremtid fylt med energi, muligheter og potensiale for en dypere form for velstand. Vi skal utforske hvordan disse enkle, men kraftfulle endringene kan være startskuddet for en bemerkelsesverdig transformasjon, en som gir deg kontroll tilbake og åpner dørene til et liv med mer vitalitet og glede. La oss begynne denne reisen sammen, en reise som bygger på naturens styrke og din egen evne til å blomstre. Fase 2. Grunnleggende naturlige strategier for blodsukkerbalanse. Når vi snakker om å omfavne naturlige veier for å håndtere diabetes etter 50, er det essensielt å starte med grunnlaget, de mest fundamentale og effektive strategiene som direkte påvirker blodsukkernivået. Dette handler ikke om drastiske endringer over natten, men om en bevisst og gradvis integrasjon av livsstilsjusteringer som gir dyp og varig effekt. Kosthold er, uten tvil, en av de mest potente verktøyene vi har. Men for oss som er over 50, kan det være viktig å nyansere disse rådene. Det handler ikke bare om å kutte ut sukker eller karbohydrater, men om å prioritere de riktige typene næringsstoffer. Vi snakker om fullkorn som frigjør energi sakte, om rike kilder til fiber som hjelper til med å stabilisere blodsukkerresponsen, og om de sunne fettsyrene som er essensielle for hormonbalanse og generell helse. Fokuset bør ligge på hele, ubehandlede matvarer som gir kroppen det den trenger for å fungere optimalt, og som gir en metthetsfølelse som varer. Tenk på fargerike grønnsaker, bær, nøtter, frø og magre proteinkilder. Å forstå glykemisk indeks og glykemisk belastning kan være en øyeåpner, og hjelpe oss å velge matvarer som gir en jevnere blodsukkerkurve. Denne bevisste matvalget har en direkte innvirkning på energinivået ditt.
Forestill deg at du slipper de plutselige energidippene som ofte følger med et høyt karbohydratinntak. Med mer stabil energi blir du mer produktiv, mer utholdende og bedre rustet til å ta tak i både personlige prosjekter og profesjonelle muligheter. Dette er kanskje en avgjørende faktor for å opprettholde en sunn økonomi og til og med skape nye inntektskilder. Når du har overskudd, kan du tenke klarere og handle mer effektivt. Fysisk aktivitet er den andre hjørnesteinen. Etter 50 er det viktig å finne en form for bevegelse som er både effektiv og skånsom for kroppen. Dette kan inkludere alt fra rask gange, svømming, sykling, til lett styrketrening og yoga. Regelmessig, moderat trening forbedrer insulinfølsomheten dramatisk, noe som betyr at kroppens celler blir bedre til å ta opp glukose fra blodet. Dette er en direkte vei til bedre blodsukkerkontroll. Men fordelene stopper ikke der. Regelmessig trening øker også energinivået, forbedrer søvnkvaliteten, reduserer stress og bidrar til et sterkere hjerte- og karsystem. Alt dette summerer seg til en mer robust og vital deg. Tenk deg hvilken forskjell det utgjør å ha mer energi til å engasjere deg i aktiviteter du elsker, enten det er å tilbringe tid med barnebarna, jobbe med et hobbyprosjekt som kan utvikles til noe mer, eller rett og slett nyte dagene med en følelse av velvære. Dette økte overskuddet kan være springbrettet til økonomisk frihet. Når du føler deg fysisk sterk og mentalt opplagt, er du bedre rustet til å gripe muligheter som måtte dukke opp, enten det er en ny karrierevei, en investeringsmulighet, eller å starte din egen lille virksomhet. Ikke undervurder kraften i disse grunnleggende, naturlige strategiene. Stressmestring er den tredje, ofte undervurderte, komponenten. Kronisk stress frigjør hormoner som kortisol, som kan påvirke blodsukkernivået negativt og øke lagringen av magefett. Teknikker som dyp pusting, meditasjon, mindfulness, eller rett og slett tid tilbrakt i naturen, kan ha en dramatisk effekt på både ditt generelle velvære og din evne til å kontrollere blodsukkeret. Ved å redusere stressnivået, frigjør du kroppen fra en konstant kampmodus og lar den fokusere på helbredelse og balanse. Denne indre roen er ikke bare behagelig, den er essensiell for å skape et stabilt indre miljø som støtter optimal helse. En roligere sinnstilstand gir også klarhet og fokus, noe som er uvurderlig når du skal ta viktige beslutninger, enten de er helserelaterte, personlige eller økonomiske. Oppsummert, ved å fokusere på næringsrik mat, regelmessig og skånsom bevegelse og effektiv stressmestring, legger du et solid fundament for en sunnere og mer energisk fremtid. Disse strategiene er ikke bare for å kontrollere diabetes, de er for å bygge et liv med mer overskudd, glede og potensial for velstand. Hvilken av disse grunnleggende strategiene føler du deg mest motivert til å styrke i ditt eget liv, og hvordan tror du det kan åpne nye dører for deg? Fase 3 låser opp kraften i naturlige kosttilskudd, mens kosthold, mosjon og stressmestring utgjør kjernen i en naturlig tilnærming til diabetes. Finnes det også en rekke kraftfulle naturlige kosttilskudd som har vist seg å kunne støtte blodsukkerbalansen og generell helse. Disse naturlige forbindelsene, ofte hentet fra planter og urter som har vært brukt i tradisjonell medisin i århundrer, tilbyr en fascinerende vei for de som ønsker å utdype sin helsestrategi, spesielt etter fylte 50. Det er viktig å nærme seg dette med en bevissthet om at kosttilskudd er nettopp det, supplementet. De erstatter ikke et sunt kosthold og livsstil, men kan forsterke effekten av disse og tilby ekstra støtte. La oss utforske noen av de mest lovende. Kanel, for eksempel, er mer enn bare et krydder. Studier har vist at det kan bidra til å forbedre insulinfølsomheten og senke fastende blodsukkernivåer. Det antas at visse aktive forbindelser i kanel etterligner effekten av insulin eller forbedrer dets virkning. Å drysse litt kanel over frokosten, eller inkludere det i smoothies, kan være en enkel måte å dra nytte av dens egenskaper. Berberin er et annet bemerkelsesverdig stoff, utvunnet fra flere planter. Det har fått mye oppmerksomhet i forskningsmiljøer for sin evne til å aktivere et enzym kalt AMPK, som spiller en nøkkelrolle i energimetabolismen og kan bidra til å redusere blodsukkernivået. Mange opplever en markant forbedring i blodsukkerkontrollen når de bruker berberin, ofte med effekter som kan sammenlignes med visse reseptbelagte medisiner, men med en naturlig profil. Fenugreek, eller bukkehornkløver, er en urt som er rik på løselige fibre, noe som bidrar til å redusere opptak av sukker i tarmen. Frøene inneholder også forbindelser som kan forbedre kroppens evne til å bruke insulin. Tradisjonelt har det blitt brukt for å forbedre glukosetoleranse, og moderne studier støtter disse tradisjonelle bruksområdene. Alfa-alfasyre, alfa-lipoic acid, ALA,
er en potent antioksidant som produseres naturlig i kroppen og finnes også i noen matvarer. ALA spiller en rolle i energiproduksjon og har vist seg å kunne forbedre insulinfølsomheten og redusere nervekomplikasjoner knyttet til diabetes. Mange som sliter med diabetisk nevropati har funnet lindring gjennom ALA-tilskudd. Krom, et essensielt mineral, er også en sentral spiller i karbohydratmetabolismen. Det ser ut til å forsterke virkningen av insulin og kan bidra til å redusere blodsukker og kolesterolnivåer. Mangel på krom er ikke uvanlig, og et tilskudd kan være gunstig for mange, spesielt de med diabetes. Bitter melon, en grønnsak som brukes i mange deler av verden, er kjent for sine potente antidiabetiske egenskaper. Den inneholder flere aktive forbindelser, inkludert charantin, visine og polypeptid-P, som antas å bidra til å senke blodsukkernivået og forbedre glukoseopptaket i cellene. Hvordan kan disse naturlige forbindelsene påvirke din generelle livskvalitet og økonomiske fremtid? Ved å oppnå bedre blodsukkerkontroll, reduserer du risikoen for langvarige komplikasjoner som kan være både kostbare og energikrevende. Dette betyr færre legebesøk, mindre behov for medisiner som kan ha bivirkninger, og ikke minst, mer energi og utholdenhet til å forfølge dine drømmer og muligheter. Tenk deg energien du får tilbake når kroppen din er i bedre balanse. Denne energien kan omsettes til økt produktivitet, kreativitet, og evnen til å ta på seg mer ansvar eller nye utfordringer, noe som kan direkte påvirke din økonomiske situasjon positivt. Å investere i din helse gjennom disse naturlige tilskuddene er en investering i din egen kapasitet til å leve et rikere og mer velstående liv. Det er fascinerende å tenke på hvordan naturen har gitt oss så mange gaver som kan støtte vår helse. Hvilket av disse naturlige kosttilskuddene vekker mest nysgjerrighet hos deg, og hvorfor? Og hva er det første, lille steget du kan ta for å utforske dette videre? Fase 4, helhetlig velvære, utover blodsukker. Mens vi fokuserer på å stabilisere blodsukkeret, er det viktig å huske at diabetes etter 50 sjelden er en isolert tilstand. Kroppen er et komplekst system der alt henger sammen, og et helhetlig fokus på velvære kan ha en dyp og transformerende effekt som går langt utover selve blodsukkerkontrollen. For å virkelig blomstre, spesielt i våre modne år, må vi se på hele bildet. Søvnkvalitet er en av de mest fundamentale, men ofte undervurderte, pilarene for god helse. Dyp, restituerende søvn er avgjørende for cellefornyelse, hormonbalanse og kognitiv funksjon. Når søvnen er dårlig, påvirkes ikke bare energinivået vårt, men også insulinfølsomheten og kroppens evne til å håndtere stress. Å prioritere en god nattsøvn gjennom en konsekvent leggetid, et mørkt og kjølig soverom, og unngåelse av skjermer før sengetid, kan gi en bemerkelsesverdig effekt på både blodsukker og generell vitalitet. Tenk deg følelsen av å våkne uthvilt og full av energi. Dette er en tilstand som direkte muliggjør produktivitet og glede i hverdagen. Emosjonell motstandskraft er en annen kritisk faktor. Livet byr på utfordringer, og hvordan vi responderer på dem har stor innvirkning på vår fysiske helse. Å utvikle evnen til å håndtere stress, motgang og skuffelser på en sunn måte er essensielt for å opprettholde balanse. Teknikker som mindfulness, takknemlighetspraksis, og til og med å føre en dagbok, kan styrke vår emosjonelle motstandskraft. Denne styrken er ikke bare viktig for mental helse, den kan også bidra til å redusere de fysiologiske effektene av stress som kan påvirke blodsukkernivået. En sterk emosjonell base gir oss også muligheten til å tenke klarere og ta mer gjennomtenkte beslutninger, noe som er avgjørende for både personlig vekst og finansiell stabilitet. Når du føler deg emosjonelt balansert, er du bedre rustet til å håndtere uventede situasjoner og gripe muligheter som krever mot og besluttsomhet. Fordøyelsessystemet, ofte kalt kroppens andre hjerne, spiller en enorm rolle i vår generelle helse, inkludert blodsukkerregulering og immunforsvar. Et sunt tarmmikrobiom, rikt på gunstige bakterier, bidrar til bedre næringsopptak, reduserer betennelse og kan til og med påvirke humøret. Å inkludere fermenterte matvarer som yoghurt, kefir, surkål og sørge for et tilstrekkelig inntak av fiber, er avgjørende for å støtte en sunn fordøyelse. Når tarmen er sunn, er hele kroppen sterkere og mer motstandsdyktig. Dette danner et grunnlag for økt energi og velvære som er uunnværlig for å opprettholde en aktiv og produktiv livsstil. Tenk deg hvilken forskjell det gjør å ha en kropp som absorberer næringsstoffer optimalt og som har et sterkt immunforsvar. Dette gir deg ikke bare mer energi til å forfølge dine mål, men kan også redusere sykefravær og øke din generelle kapasitet for suksess. Viktigheten av et støttende fellesskap kan heller ikke undervurderes.
Å ha et nettverk av venner, familie eller støttegrupper som forstår dine utfordringer og oppmuntrer deg på din helsereise, kan være utrolig styrkende. Å dele erfaringer, motta oppmuntring og føle seg mindre alene, er vitalt for motivasjonen og den emosjonelle velvære. Dette fellesskapet kan også være en kilde til inspirasjon og nye ideer, som kan føre til både personlig vekst og økonomiske muligheter. Ved å ta vare på disse helhetlige aspektene av velvære, søvn, emosjonell balanse, fordøyelsessystemet og sosial støtte skaper du et robust fundament som ikke bare støtter blodsukkerkontrollen din, men som frigjør ditt fulle potensial. En sunn kropp og et sunt sinn er den ultimate investeringen i din egen fremtid, åpner dører til økt energi, klarhet og muligheten til å skape en mer velstående og meningsfull tilværelse. Hvilken av disse helhetlige aspektene føler du trenger mest oppmerksomhet i ditt liv akkurat nå, og hvordan kan du styrke dette området for å øke din generelle vitalitet og åpne opp for nye muligheter? Fase 5. Virkelige transformasjoner og din vei fremover. Det er utrolig inspirerende å se hvordan individer, spesielt de som er over 50, har omfavnet naturlige helsetilnærminger og opplevd bemerkelsesverdige transformasjoner i livet sitt. Disse historiene er levende bevis på at det er fullt mulig å ikke bare håndtere diabetes, men å blomstre, gjenvinne vitalitet og åpne dører til nye og spennende muligheter. Tenk deg en kvinne, la oss kalle henne Elinor, som i mange år følte seg tappet for energi og begrenset av sin diabetesdiagnose. Hun hadde prøvd ulike dietter og medisiner, men følte aldri at hun virkelig fikk kontroll. Etter å ha introdusert mer fiberrike grønnsaker og fermenterte matvarer i kostholdet, kombinert med daglige spaserturer og kveldsrutiner for bedre søvn, begynte hun å merke en gradvis, men merkbar endring. Ikke bare stabiliserte blodsukkernivået seg mer konsekvent, men hun fant også at hun hadde mer energi til å engasjere seg i hagearbeidet sitt, noe hun hadde savnet sterkt. Dette fornyede overskuddet inspirerte henne til å starte en liten nettbutikk hvor hun selger håndlagde hageprodukter. Hennes forbedrede helse ga henne ikke bare gleden av å gjøre det hun elsket, men også muligheten til å skape en ekstra inntektskilde som gir henne en følelse av uavhengighet og mening. Eller ta historien om David, en pensjonert lærer som slet med tretthet og følelsen av at hans beste dager var bak ham. Han begynte å ta et naturlig tilskudd av berberin og integrerte regelmessig styrketrening i sin ukentlige rutine. Resultatene var slående. Han opplevde en dramatisk forbedring i energinivået, noe som gjorde ham i stand til å ta opp igjen sin gamle lidenskap for fotografering. Med denne nye energien begynte han å tilby fotoworkshops for yngre generasjoner, og fant en ny karrierevei som var både stimulerende og økonomisk givende. Disse er ikke isolerte tilfeller. Hundrevis, kanskje tusenvis, av mennesker opplever lignende transformasjoner ved å ta en mer naturlig og holistisk tilnærming til sin helse. Det handler om å anerkjenne kroppens evne til å lege og balansere seg selv når den får riktig støtte, om å se helse som selve fundamentet for et rikt og produktivt liv. Når du investerer i din helse, investerer du i din kapasitet til å oppnå dine mål, enten de er personlige, kreative eller økonomiske. Den økte energien, den forbedrede mentale klarheten og den generelle følelsen av velvære er nøkkelkomponenter som lar deg gripe muligheter og navigere livets kompleksiteter med større letthet og suksess. Vi bygger et fellesskap her, et fellesskap av individer som er dedikerte til å leve sine liv fullt ut, drevet av naturens kraft og deres egen indre styrke. Din reise er unik, og dine erfaringer er verdifulle. Hva er den ene, lille, men betydningsfulle endringen du har gjort, eller planlegger å gjøre, for å naturlig støtte din diabetesbehandling og låse opp mer vitalitet i livet ditt? Vennligst del dine tanker, innsikter og spørsmål i kommentarfeltet nedenfor. Din visdom kan lyse opp veien for andre og bidra til å skape en bølge av positiv forandring. Hvilket skritt er du klar til å ta i dag for å begynne din egen transformasjonsreise? Fase 6. En fremtid med naturlig helse og overflod. Avsluttende tanker. Vi har nådd slutten av vår utforskning, men dette markerer bare begynnelsen på din personlige reise mot en sunnere, mer energisk og potensielt mer velstående fremtid. Du har fått innsikt i den bemerkelsesverdige kraften som ligger i naturens egne løsninger for å håndtere diabetes, spesielt etter fylte 50. Vi har sett hvordan grunnleggende strategier som et næringsrikt kosthold, regelmessig, skånsom bevegelse og effektiv stressmestring kan danne et solid fundament. Vi har dykket ned i potensialet som ligger i spesifikke, naturlige kosttilskudd, og hvordan de kan forsterke din helsestrategi. Videre har vi understreket viktigheten av et helhetlig syn på velvære, der søvnkvalitet, emosjonell motstandskraft og et sunt fordøyelsessystem spiller avgjørende roller.
Disse prinsippene er ikke bare verktøy for å stabilisere blodsukkeret. De er nøkler til å låse opp en dypere form for vitalitet, et overskudd som kan transformere alle aspekter av livet ditt. Ved å dedikere denne tiden til deg selv, har du ikke bare tilegnet deg verdifull kunnskap, du har åpnet døren til en ny tilstand av velvære. Tenk deg den energien du vil frigjøre, den mentale klarheten du vil oppnå, og den økte motstandskraften du vil utvikle. Denne fornyede vitaliteten er selve drivstoffet for å forfølge dine drømmer, enten de er personlige, kreative eller økonomiske. En sunn kropp og et sunt sinn er den ultimate plattformen for å skape den fremtiden du fortjener. Når du føler deg på ditt beste, blir du mer produktiv, mer kreativ og bedre rustet til å gripe de mulighetene som livet tilbyr. Dette kan direkte oversettes til en forbedret økonomisk situasjon, enten gjennom økt arbeidskapasitet, nye forretningsideer, eller rett og slett ved å ha overskuddet til å nyte fruktene av ditt harde arbeid. Potensialet for velstand er direkte knyttet til din helse. Din helse er din mest verdifulle ressurs, og ved å pleie den naturlig, investerer du i din egen suksess og lykke på en måte som gir varig avkastning. Du har nå et sett med verktøy og en ny forståelse som gir deg kraften til å ta kontroll over din helse og din fremtid. Det viktigste er å huske at enhver liten endring teller. Start med det som føles mest overkommelig, og bygg gradvis videre derfra. Vær tålmodig med deg selv, feir dine fremskritt, og vit at du ikke er alene. Du er en del av et voksende fellesskap av individer som omfavner naturens visdom for å leve sunnere, rikere og mer meningsfulle liv. Hvilken utrolig transformasjon er du klar til å manifestere i livet ditt, med start i dag? Gå ut i verden med denne nye kunnskapen og styrken, og vit at din helse er din vei til et liv fylt med energi, mening og ubegrensede muligheter. Din fremtid er lys, og den starter nå. Nå, la oss utforske en annen fascinerende vinkel. Hvordan spesifikke timingstrategier for måltider og faste kan synergier med naturlige diabetesbehandlinger og potensielt forsterke effekten etter 50. Denne tilnærmingen handler ikke bare om hva du spiser, men også om når. Mange som har passert 50-årene, opplever at kroppens naturlige rytmer endrer seg. Intermitterende faste, for eksempel, kan være en kraftfull alliert. Det handler ikke om å sulte seg, men om å skape definerte tidsvinduer for matinntak. Ved å gi fordøyelsessystemet lengre hvileperioder, kan kroppen bli mer effektiv til å reparere seg selv og forbedre insulinfølsomheten. Tenk deg at du spiser innenfor et 8-timers vindu og faster resten av døgnet. Dette kan gi en betydelig effekt på blodsukkerreguleringen, spesielt når det kombineres med de plantebaserte tilskuddene vi tidligere har diskutert. For eksempel kan inntak av kanel eller berberin rett før et måltid innenfor fastevinduet ditt potensielt hjelpe kroppen med å håndtere det økte blodsukkeret mer effektivt. Dette er en subtil, men viktig nyansering. En annen viktig faktor er kroppens naturlige opprydningsprosess, kalt autofagi, som aktiveres under lengre fasteperioder. Dette er kroppens måte å resirkulere og fjerne skadede celler og proteiner, en prosess som er essensiell for cellefornyelse og for å forebygge aldringsrelaterte sykdommer. For noen over 50 kan dette være en nøkkel til å gjenvinne en følelse av ungdommelig vitalitet, noe som igjen kan utvide horisonten for hva du kan oppnå, både personlig og profesjonelt. En mer energisk og sunn kropp gir deg rett og slett mer kapasitet til å engasjere deg i nye prosjekter og dra nytte av økonomiske muligheter. Dessuten, når vi snakker om timing, er det også verdt å vurdere viktigheten av måltidsbalanse innenfor de definerte vinduene. Det handler om å sikre at hvert måltid er en symfoni av protein, sunt fett og komplekse karbohydrater, for å unngå de plutselige blodsukkersvingningene som kan oppstå selv under fasteperioder hvis måltidene ikke er optimalt sammensatt. En liten håndfull mandler som en del av et balansert måltid kan for eksempel dempe blodsukkerresponsen betydelig, og dermed gi en mer stabil energinivå gjennom dagen. Dette er spesielt gunstig når man skal prestere på høyt nivå, enten det er i en krevende arbeidssituasjon eller når man utvikler en ny forretningside. Videre er det verdt å merke seg hvordan disse timingstrategiene kan påvirke vår psykologiske tilstand. Følelsen av kontroll over matinntaket og en mer stabil energikurve kan føre til redusert stress og forbedret humør. Dette kan være avgjørende for å opprettholde motivasjonen som trengs for å kontinuerlig arbeide med helsen, og for å ha den mentale robustheten som kreves for å navigere i et stadig skiftende økonomisk landskap. For eksempel, å vite at du har en solid plan for måltidene dine, kan gi en følelse av trygghet som frigjør mental energi til å fokusere på andre, mer givende aspekter av livet. Det er denne helhetlige effekten fra cellulær fornyelse til mental klarhet som gjør timingstrategier,
i kombinasjon med naturlige tilskudd og et sunt kosthold, til et så kraftfullt verktøy for deg over 50. Dette er ikke bare en metode for å kontrollere blodsukkeret, men en helhetlig livsstil som kan låse opp ditt fulle potensial for vitalitet og velstand. Tenk på hvordan du kan anvende prinsippene for intermitterende faste i din egen rutine for å forbedre både helsen din og din evne til å gripe muligheter. En annen avgjørende brikke i puslespillet for naturlig diabetesstyring, spesielt for oss over 50, ligger i den ofte oversette betydningen av mikronæringsstoffer og fytokjemikalier utover de mer kjente kosttilskuddene. Mens vi har snakket om kanel og berberin, er det et helt univers av andre bioaktive forbindelser i planter som kan ha en signifikant positiv innvirkning på kroppens respons på blodsukker. Tenk for eksempel på de kraftfulle antioksidantene som finnes i mørkebær, som blåbær og solbær. Disse stoffene, kjent som antocyaniner, har ikke bare vist seg å beskytte cellene mot oksidativt stress, en prosess som akselereres med alderen og ved kroniske tilstander som diabetes, men de kan også bidra til å forbedre vaskulær funksjon, noe som er kritisk for å forebygge komplikasjoner. Disse forbindelsene virker synergistisk med fiberinnholdet i bærene, noe som gir en mer gradvis og kontrollert blodsukkerstigning etter et måltid. Videre, betrakt kraften i svovelholdige forbindelser funnet i korsblomstrede grønnsaker som brokkoli, blomkål og rosenkål. Disse stoffene, som sulforafan, er ikke bare knyttet til avgiftning i leveren, men har også vist lovende resultater når det gjelder å forbedre kroppens egen evne til å håndtere glukose og redusere betennelsesmarkører som ofte er forhøyede hos personer med diabetes. Å integrere disse grønnsakene i daglige måltider, for eksempel som en lett dampet siderett eller revet i en salat, kan være en enkel, men effektiv måte å dra nytte av disse underkjente helsefordelene. Husk, dette handler om å skape et robust indre miljø som støtter kroppens egne helbredelsesmekanismer. Når kroppen din er bedre rustet til å håndtere stress og betennelse, frigjøres det energi og ressurser som ellers ville vært bundet opp i disse prosessene. Denne frigjorte energien kan kanaliseres mot mer produktive aktiviteter, enten det er å pleie eksisterende prosjekter eller å utforske nye entreprenørmuligheter. Forestill deg den økte mental klarhet du får når kroppens energiforbruk optimaliseres. Dette er selve grunnlaget for å ta smarte, strategiske beslutninger som kan føre til økonomisk vekst. Ved å fokusere på et bredt spekter av fytokjemikalier, gir du kroppen en verktøykasse som er langt mer omfattende enn det tradisjonelle næringsstoffer alene kan tilby. Byggende på dette, er det også essensielt å forstå hvordan jordmonn og dyrkingsmetoder kan påvirke næringsverdien og bioaktiviteten i maten vi spiser. Mat dyrket i næringsfattig jord, eller som er utsatt for plantevernmidler, kan ha en redusert konsentrasjon av de essensielle mikronæringsstoffene og fytokjemikaliene vi nettopp har snakket om. Derfor kan valget av økologiske og lokalt produserte råvarer ikke bare være bedre for miljøet, men også for din egen helse. Ved å prioritere mat som er dyrket med omsorg for jordens velvære, sikrer du at du får maksimalt utbytte av næringsstoffene i hvert eneste måltid. Tenk på den direkte sammenhengen. En sunnere jord produserer sunnere planter, som igjen gir en sunnere kropp. Denne forbedrede helsen kan igjen styrke din evne til å engasjere deg i krevende oppgaver og ta kalkulerte risikoer som er nødvendige for økonomisk fremgang. For eksempel, hvis du vurderer å starte et lite prosjekt som involverer salg av egne hageprodukter, kan kunnskap om økologisk dyrking være en uvurderlig fordel. Det handler om å skape en synergieffekt, der din egen helse og dine valgte levemåter forsterker hverandre, og åpner opp for nye inntektsstrømmer. I tillegg kan gjærings- eller fermenteringsprosesser i matproduksjon, slik som i surkål eller kombucha, ikke bare forbedre fordøyeligheten av næringsstoffer, men også øke tilgjengeligheten av visse vitaminer og bioaktive forbindelser. Dette er en eldgammel praksis som moderne vitenskap nå begynner å fullt ut anerkjenne for sine helsefremmende egenskaper, spesielt når det gjelder tarmhelse, som vi har berørt tidligere. Ved å innlemme disse fermenterte matvarene i kostholdet ditt, bidrar du til et rikere og mer mangfoldig mikrobiom, noe som igjen kan ha positive ringvirkninger for blodsukkerreguleringen og det generelle energinivået. Forestill deg den ekstra gnisten du føler når kroppen din fungerer optimalt, og hvordan denne gnisten kan oversettes til innovasjon og driftighet i ditt profesjonelle liv. Denne dypere forståelsen av matens opprinnelse og forberedelse gir deg en mer helhetlig tilnærming til helse, som igjen styrker din evne til å skape et rikere liv. En dypere dimensjon av naturlig diabetesstyring, spesielt relevant etter fylte 50, er å utforske den intrikate interaksjonen mellom våre omgivelser og kroppens fysiologi. Tenk på hvordan eksponering for naturlig lys påvirker døgnrytmen vår. Dette er ikke bare viktig for søvnkvaliteten,
men har også vist seg å påvirke insulinfølsomheten. Naturlig lys stimulerer produksjonen av melatonin om kvelden, som igjen hjelper til med å regulere blodsukkeret. Forsøk å integrere mer tid utendørs i dagslys, selv på overskyede dager. Dette kan være så enkelt som en lunsjpause i en park eller en morgenkaffe på terrassen. Disse tilsynelatende små justeringene kan ha en akkumulerende effekt på kroppens evne til å opprettholde balanse. Videre, betrakt betydningen av tilknytning til naturen, ofte kalt grønne lunger, effekten. Forskning tyder på at tid tilbrakt i naturomgivelser, selv bare en kort spasertur i en skog eller langs en elv, kan redusere nivåene av stresshormoner som kortisol og adrenalin. Dette har en direkte, dempende effekt på de hormonelle responsene som kan forstyrre blodsukkerreguleringen. Denne reduserte fysiologiske stressresponsen frigjør kroppens ressurser, og gir deg mer energi og mental kapasitet til å takle utfordringer, inkludert de som er knyttet til økonomisk vekst eller personlige prosjekter. En roligere kropp og sinn er et mer fruktbart grunnlag for innovasjon. En annen faset er viktigheten av mikroklima og luftkvalitet. Eksponering for forurenset luft, spesielt i urbane miljøer, har vært knyttet til økt risiko for metabolske forstyrrelser, inkludert insulinresistens. Vurder om du kan tilbringe mer tid i områder med renere luft, eller investere i luftrensere for hjemmet ditt. Denne bevisstheten om omgivelsenes påvirkning kan være et kraftfullt verktøy. Ved å redusere eksponeringen for skadelige miljøfaktorer, styrker du kroppens naturlige forsvarsmekanismer og dens evne til å opprettholde homeostase. Tenk deg hvordan en renere, mer harmonisk livsstil kan gi deg det overskuddet som trengs for å utforske nye karriereveier eller investeringsmuligheter, der mental skarphet er avgjørende. Deretter, la oss se på den ofte oversette, men avgjørende, rollen til optimal hydrering og dens komplekse forhold til blodsukkerbalanse etter 50. Vann er ikke bare livsnødvendig, det spiller en kritisk rolle i nesten alle kroppens metabolske prosesser. Dehydrering, selv mild, kan føre til at blodsukkernivået stiger, da konsentrasjonen av glukose i blodet øker. For oss over 50 kan kroppens evne til å gjenkjenne tørstesignal være noe redusert, noe som gjør proaktiv hydrering enda viktigere. Å drikke tilstrekkelig med rent, friskt vann gjennom dagen hjelper ikke bare til med å vanne ut overskuddsglukose fra blodet, men støtter også nyrefunksjon, som er essensiell for å eliminere avfallsstoffer. Videre kan tilstrekkelig hydrering forbedre transporten av næringsstoffer til cellene og avfallsstoffer bort fra dem, noe som er grunnleggende for optimal cellefunksjon. Tenk på denne prosessen som å holde kroppens kommunikasjonslinjer åpne og effektive. Når disse linjene er klare, kan næringsstoffer, inkludert de fra våre naturlige kosttilskudd, transporteres mer effektivt til der de trengs for å støtte blodsukkerreguleringen. Dette kan igjen frigjøre mental energi og fysisk overskudd, noe som er essensielt for å forfølge nye prosjekter eller karrieremuligheter som krever vedvarende innsats og mental fokus. Å legge til et naturlig element som sitronsaft eller agurkskiver i vannet kan ikke bare gjøre det mer tiltalende, men også tilføre små mengder vitaminer og mineraler som ytterligere støtter kroppens funksjoner. Vurder også effekten av jordbaserte mineraler, ofte kalt sporstoffer, som mangler i mange moderne dietter. Disse mineralene, som selen, sink og magnesium, spiller kritiske roller i enzymer involvert i glukosemetabolismen og insulinresponsen. For eksempel er magnesium avgjørende for over 300 biokjemiske reaksjoner i kroppen, inkludert de som regulerer blodsukker. Mangel på disse sporstoffene, som kan oppstå på grunn av utarming av jordsmonn eller redusert opptak, kan undergrave kroppens evne til å effektivt bruke de naturlige strategiene vi har diskutert. Å inkludere matvarer som er naturlig rike på disse mineralene, som nøtter, frø, fullkorn og visse typer grønne bladgrønnsaker, kan være en verdifull investering i din langsiktige helse og din evne til å opprettholde et høyt energinivå for å gripe muligheter. Denne holistiske tilnærmingen, som inkluderer både et rent indre miljø, hydrering, mineralbalanse og et harmonisk ytre miljø, naturkontakt, ren luft, bygger et utrolig solid fundament for en vitale og produktiv fremtid. En annen kritisk dimensjon å utforske, utover de umiddelbare fysiologiske aspektene ved diabetesstyring, er den dyptgripende effekten av emosjonell frigjøring og mental omprogrammering på kroppens helbredelsespotensial. Etter 50, når man har samlet et livserfaringer, kan gamle emosjonelle mønstre og uløste traumer ubevisst påvirke kroppens fysiologi, inkludert evnen til å regulere blodsukkeret. Tankeprosesser knyttet til frykt, angst eller dyp tristhet kan faktisk utløse hormonelle responser som ligner på de som oppstår ved fysisk stress,
noe som potensielt forstyrrer insulinfølsomheten og øker betennelsesnivåene. Og bevisst arbeide med å bearbeide og frigjøre disse emosjonelle blokkeringene gjennom metoder som nevrolingvistisk programmering, NLP, tapping, EMDR, eller til og med enkel, men regelmessig journalføring, kan være en spillveksler. Disse teknikkene hjelper til med å omprogrammere kroppens reaksjon på stressende triggere, og skaper en mer balansert indre tilstand. Forestill deg at du tidligere reagerte på en utfordring med en ubevisst følelse av panikk, noe som førte til en umiddelbar økning i kortisol og dermed påvirket blodsukkeret. Ved å omprogrammere denne responsen til en roligere, mer analytisk tilnærming, kan du forhindre disse negative fysiologiske utslagene. Denne forbedrede emosjonelle motstandskraften frigjør ikke bare mental energi som tidligere var bundet opp i bekymring, men kan også gi en følelse av personlig makt og kontroll. Denne nye følelsen av handlekraft er uvurderlig når man ønsker å initiere nye prosjekter eller investere i sin egen økonomiske fremtid. Du handler fra et sted av styrke og klarhet, heller enn fra en reaktiv frykt. Videre er det verdt å se på den ofte undervurderte rollen til kreativ utfoldelse og meningsfull aktivitet som en aktiv komponent i helbredelsesprosessen. For mange over 50 kan mangel på et definert formål eller et utløp for kreativitet bidra til følelser av stagnasjon og apati, som igjen kan påvirke helsen negativt. Å engasjere seg i aktiviteter som gir en følelse av flyt og glede, enten det er maling, musikk, skriving, eller til og med å utvikle nye ferdigheter innenfor ditt felt, kan utløse frigjøring av endorfinen, kroppens naturlige lykkehormoner. Disse endorfinene har ikke bare en direkte, beroligende effekt på nervesystemet, men kan også bidra til å redusere smerteopplevelsen og styrke immunforsvaret. Tenk på hvordan en dyp konsentrasjon i en kreativ aktivitet kan bringe deg inn i en tilstand av flow, der tiden forsvinner og du føler en dyp tilfredsstillelse. Denne tilstanden er ikke bare terapeutisk, den kan også være en katalysator for innovasjon. Mange av de mest geniale ideene oppstår nettopp når sinnet er avslappet og fritt til å utforske uten begrensninger. En person som finner glede i å lære et nytt språk, for eksempel, kan oppdage nye muligheter for internasjonalt samarbeid eller for å utvide sin egen kunnskapsbase på måter som direkte kan berike deres økonomiske eller profesjonelle liv. Det er denne bevisste integreringen av glede og mening som skiller ren overlevelse fra sann blomstring. En annen viktig, men ofte oversett, faktor er sosial interaksjon og tilhørighet, spesielt etter 50. Isolasjon kan være en betydelig helsebelastning, men sterke sosiale bånd har vist seg å forbedre både mental og fysisk helse. Studier har vist at individer med et rikt sosialt nettverk ofte har lavere nivåer av betennelse, bedre immunfunksjon og en mer robust respons på stress. Å delta i gruppeaktiviteter, frivillig arbeid, eller til og med regelmessige samtaler med venner og familie, kan gi en følelse av tilhørighet og verdi som er fundamentalt for velvære. Tenk på kraften i et støttende fellesskap som deler felles interesser eller mål. For eksempel, et nettverk av likesinnede som utforsker naturlige helseløsninger kan gi gjensidig motivasjon og dele verdifull innsikt. Denne følelsen av å være en del av noe større kan også inspirere til å ta mer dristige steg i ens profesjonelle eller økonomiske liv, vel vitende om at man har et støttende system i ryggen. Dette er ikke bare snakk om å unngå ensomhet. Det handler om å aktivt bygge et liv som er beriket av meningsfulle forbindelser, noe som i seg selv er en form for rikdom. Avsluttende, men ikke minst, er dyptgående selvrefleksjon og tilgivelse som en vei til emosjonell og fysiologisk balanse. Mange som bærer på skyldfølelse, anger eller bitterhet fra tidligere opplevelser, kan ubevisst opprettholde en tilstand av kronisk indre uro. Denne emosjonelle belastningen kan manifestere seg som fysiske symptomer, inkludert påvirkning på blodsukkernivået. Å praktisere selvmedfølelse og aktivt arbeide med å tilgi seg selv og andre kan være en kraftfull frigjøringsprosess. Dette innebærer ikke å unnskylde handlinger, men å anerkjenne at vi alle er ufullkomne og at fortiden ikke trenger å definere fremtiden. Teknikker som meditasjon fokusert på tilgivelse, eller til og med en bevisst beslutning om å slippe tak i negative tankemønstre, kan bidra til å redusere den indre konflikten. Når denne emosjonelle vekten fjernes, kan kroppen slappe av, noe som igjen kan føre til forbedret blodsukkerkontroll og en dypere følelse av indre fred. Denne indre freden er en uvurderlig ressurs, som gir klarhet og ro til å ta informerte beslutninger, enten det gjelder personlig helse eller økonomisk strategi. Forestill deg å kunne møte utfordringer uten den tyngende byrden av gammel smerte. Det er en frihet som åpner opp for en verden av nye muligheter. Et annet, ofte underkommunisert aspekt ved å optimere kroppens respons på blodsukkerregulering etter fylte 50, spesielt innenfor en naturlig ramme,
er den synergistiske effekten av ulike plantebaserte bioaktive stoffer når de inntas i kombinasjon, snarere enn isolert. Mens vi har sett på individuelle fordeler ved for eksempel kanel eller gurkemeie, kurkumin, ligger en dypere helsegevinst ofte i samspillet. Tenk på en cocktail av polyfenoler som finnes i en rekke fargerike frukter og grønnsaker, som grønn te, druer og bær. Disse stoffene kan fungere som kraftige antioksidanter, men de har også vist seg å kunne modulere enzymer involvert i glukosemetabolismen og forbedre insulinsignalveier på måter som er mer effektive enn om de ble inntatt alene. For eksempel, kombinasjonen av resveratrol fra drueskall og quercetin fra løk kan forsterke hverandres antiinflammatoriske og blodsukkersenkende egenskaper betydelig. Å aktivt søke en variert og fargerik diett, som en levende palett av næringsstoffer, blir dermed en nøkkelstrategi for å utnytte disse synergistiske effektene. Dette handler ikke bare om å spise sunt, men om å bevisst konstruere måltider som maksimerer det bioaktive potensialet. Den effekten dette kan ha på din generelle vitalitet og mentale klarhet er merkbar. Når kroppens celler fungerer mer effektivt og betennelsesnivåene er lavere, frigjøres det energi som tidligere ble brukt i kampen mot oksidativt stress og inflammasjon. Denne energien kan rettes mot mer produktive og kreative utfoldelser, noe som igjen kan åpne nye dører for personlig vekst og økonomisk stabilitet. Videre er det viktig å anerkjenne at kroppens respons på stress kan variere dramatisk basert på den enkelte persons genetiske disposisjon og tidligere livserfaringer. Mens generelle stressmestringsteknikker som meditasjon er verdifulle, kan en mer individualisert tilnærming gi enda dypere resultater. Dette kan innebære å identifisere de spesifikke stressordene som har størst innvirkning på deg personlig, og deretter tilpasse strategier for å håndtere dem. For eksempel, hvis du oppdager at visse sosiale interaksjoner utløser en sterk fysiologisk stressrespons, kan det være mer effektivt å gradvis justere disse interaksjonene, eller utvikle spesifikke mestringsverktøy for disse situasjonene, snarere enn å kun stole på generell avslappning. Denne dypere forståelsen av dine egne stressresponser, ofte oppnådd gjennom observasjon og kanskje veiledning fra en helsecoach, kan føre til en mer målrettet og effektiv forbedring av blodsukkerkontrollen. Tenk på hvordan en skreddersydd tilnærming til stress kan føles som å tune inn en radio til den perfekte frekvensen. Du får et klarere signal og en mer stabil lyd. Denne forbedrede emosjonelle og fysiologiske balansen kan frigjøre betydelige ressurser. Når du ikke lenger er like påvirket av de små irritasjonene eller de større utfordringene, har du mer mental kapasitet til å fokusere på strategisk planlegging, innovasjon og ta kalkulerte, men modige skritt for å fremme dine økonomiske mål. En annen, subtil, men kraftfull mekanisme som påvirker blodsukkerbalansen, spesielt hos eldre, er endringer i tarmfloraens sammensetning over tid og hvordan dette kan påvirkes av kosthold og livsstil. Med alderen kan den naturlige balansen av tarmbakterier forskyves, noe som kan redusere produksjonen av kortkjedede fettsyrer, SCFA, som butyrat, som spiller en viktig rolle i å opprettholde tarmbarrieren og forbedre insulinfølsomheten. Å bevisst inkludere prebiotiske og probiotiske matvarer kan bidra til å gjenopprette en sunnere tarmflora. Prebiotika, som finnes i matvarer som løk, hvitløk, asparges og visse typer frukt, som ikke modne bananer, fungerer som mat for de gunstige tarmbakteriene. Probiotika, som finnes i fermenterte matvarer som kefir, surkål og kimchi, tilfører levende kulturer som direkte bidrar til å balansere tarmmiljøet. Tenk på det som å pleie en verdifull hage. Du må både gi næring til de gode plantene, prebiotika, og aktivt plante nye, sunne sorter, probiotika. En sunn tarmflora kan ikke bare forbedre blodsukkerkontrollen, men også styrke immunforsvaret og til og med påvirke humøret positivt. Denne forbedrede tarmhelsen kan føre til bedre næringsopptak og redusert systemisk betennelse, noe som igjen frigjør kroppens energi til andre funksjoner. Denne økte energien og det forbedrede velværet kan være avgjørende når du skal investere tid og krefter i nye prosjekter eller når du trenger utholdenhet for å følge opp forretningsmuligheter. Med tanke på de trådene vi har vevd sammen, blir konturene av en mer meningsfull og vital fremtid stadig tydeligere. Reflekterer du over denne reisen så langt, merker du kanskje hvordan ulike aspekter av velvære ikke står isolert, men snarere flettes sammen for å skape en dypere, mer helhetlig effekt. Tenk på det som å legge de siste, avgjørende bitene i et storslått bilde. Hver detalj, hver nyanse, bidrar til det overordnede mesterverket av personlig styrke og balanse. Vi har utforsket et mangfold av tilnærminger, alle rettet mot å kultivere en indre harmoni som stråler ut i alle deler av livet ditt.
Denne integrerte tilnærmingen peker mot et potensial som strekker seg langt utover det umiddelbare målet om blodsukkerkontroll. I lys av disse innsiktene tegner det seg et bilde av en vei fremover som er både realistisk og dypt transformerende. Det handler om en gradvis, men vedvarende, integrering av disse prinsippene, der hver lille justering bygger bro over til større positive utslag. Som vi nå skifter fokus mot en avsluttende refleksjon, er det viktig å anerkjenne den kumulative kraften i disse valgene. Det er ikke en enkelt løsning, men et nettverk av sammenkoblede strategier som, når de anvendes bevisst, kan skape en bølge av positiv endring. Dette er en reise som inviterer til en dypere dialog med egen kropp og sinn, en dialog som, når den lyttes til, avdekker en bemerkelsesverdig kapasitet for helbredelse og vekst. Denne reisen forbereder oss nå på det siste steget, en avklaring som forener det vi har lært med det uutnyttede potensialet som venter. Etter å ha fordypet oss i disse forskjellige dimensjonene, blir det tydelig at en holistisk tilnærming til helse ikke bare påvirker kroppens fysiologiske funksjoner, men også dyptgripende påvirker vår mentale tilstand og vår evne til å engasjere oss meningsfullt med verden rundt oss. Vi ser hvordan de ulike elementene vi har berørt, fra ernæring til emosjonell balanse, fungerer i en kompleks, men harmonisk samklang. Denne samklangen er selve grunnmuren for å frigjøre et fornyet energinivå og en skjerpet mental kapasitet, egenskaper som er uvurderlige i enhver fase av livet, men kanskje spesielt verdifulle når vi navigerer i de mulighetene som modne år bringer med seg. Vi nærmer oss nå det punktet der disse trådene skal samles, for å gi en klarhet som veileder de neste skrittene. Den sanne praksisen begynner nå, for etter å ha utforsket dybden av naturens gaver og kroppens bemerkelsesverdige evne til selvregulering, er det utstyrt med mer enn bare kunnskap. Du har begynt å gjenfinne en indre styrke som er dypt forankret i en harmonisk balanse. Etter fylte 50, når livets visdom har formet oss, står vi overfor en unik mulighet, å se på utfordringer som diabetes ikke som begrensninger, men som katalysatorer for en dypere helse og en fornyet vitalitet. Reisen vi har tatt sammen har vist oss at veien til stabil blodsukker ikke er en enkel snarvei, men en bevisst omfavnelse av kroppens egne, naturlige rytmer og ressurser. Det handler om å gjenåpne dialogen med vår indre visdom, og lytte til signalene kroppen gir, og handle i tråd med disse innsiktene. Fra de enkle, men kraftfulle valgene i kostholdet, til en støtte som naturens egne kosttilskudd tilbyr, og den dyptgående effekten av stressmestring og emosjonell frigjøring, ser vi et helhetlig bilde tegne seg. Dette bildet handler om mer enn bare å unngå komplikasjoner, det handler om å blomstre. Overgangen til en slik livsstil er en investering i mer enn bare helse. Det er en investering i selve fundamentet for et rikt og meningsfylt liv. Den energien du frigjør, den mentale klarheten du oppnår, og den indre roen du kultiverer, er byggesteinene for et liv der du ikke bare lever, men trives. Forestill deg hvordan denne fornyede vitaliteten kan åpne dører du tidligere trodde var stengt. Kanskje det er å engasjere seg i nye prosjekter, utvikle eksisterende talenter, eller rett og slett ha overskuddet til å nyte de dyrebare øyeblikkene med dine kjære med full tilstedeværelse. Potensialet for personlig vekst og til og med økonomisk stabilitet forsterkes dramatisk når du står sterkt på et grunnlag av god helse. Din evne til å tenke klart, ta strategiske beslutninger og utvise utholdenhet, blir dine mest verdifulle ressurser. Dette er ikke en passiv prosess, det er en aktiv kultivering av din egen velvære, en bevisst handling for å forme en fremtid der helse er din største allierte i jakten på dine drømmer. Husk at din reise er unik, og de små, konsekvente stegene du tar vil forme din vei fremover. Feir dine seire, lær av dine utfordringer, og vit at du besitter en indre styrke som er klar til å bli utforsket. Denne dialogen med din egen kropp og sjel er den mest verdifulle samtalen du kan ha. Den sannheten du har avdekket gjennom denne utforskningen, at naturens visdom og kroppens egen kapasitet til helbredelse er uendelig, er ikke en avslutning, men et startskudd. Du er nå bedre rustet enn noensinne til å omfavne en fremtid fylt med energi, glede og muligheter. Din helse er din ledestjerne, og med den som kompass, er veien mot et rikere, mer meningsfylt liv åpen for deg. Den sanne praksisen begynner nå, i hvert valg du tar, i hvert pust du trekker, og i hver drøm du velger å gi liv til.